Yeah, facts, but bitch. Shaking lips for the little pop that. Yeah, facts, so sick. Yeah, they couldn't have more of me for bed. Hvem faen er vi her? Har du bæ? Når du vandrer, har du ingen tøy, ja. Bang, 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 bang. Med green, green, green. Yeah, la meg spille. Spille, spille som det ikke kan spille. 1, 2, tror jeg du nede. Tanken den full og bussen slider som en slede. Trykk nå, trykk du nå. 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 Kvelden den over. Som meg. Tar og fyrer opp I peisen sammen med deg. Det går opp, det går ned som en heis. Møter opp, whack, whack, whack. Man, jeg ruller ikke det, jeg bare fyrer I peis. Jeg bare fyrer I peis. Damene du shaker og assen beis. De får det på. Disse damene digger og de gjør det som få. Jeg skrek, jeg satt ut. Du whack, jeg noen maksrus. Disse damene digger og de gjør det som få. Det meg til du kjenner. Jeg kan spørre vel til å bli min venta. Drikk den opp på meg. Det tar aldri stå. Drikk nå, drikk du nå. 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 Green, green, green. Jeg faks, bare drikk. Skjegger litt på det du på deg. Jeg faks. So sick, yeah, the curtain hammer of people bear.